løse et problem. Det er litt som å se etter noe i en skog. Du har utallige trær og røtter og stubber, uendelig mange i hver retning. Når du går her, så aner du ikke hva du ser etter, i hvert fall ikke i starten. Du forstår ikke at skogen er full av mønstre, sekvenser. Og så finner du noe rart. Jeg ble født i 1802 på prestegården på Gjerstad i Aust-Agder. Faren min var presten. Jeg kan sannsynligvis fortelle dere nok om både han og oppveksten min, og la dere vite at det var han som supplerte mest hjemmebrente menigheten. Så det var ikke et stort tap å dra fra Gjerstad og begynne å studere på katedralskolen i Kristiania. Her ble jeg fort godt kjent med min matematikklærer, herr Badet. Herr Badet fant mye glede i å slå elevene sine, inkludert meg, når han følte at det var nødvendig. Men det var ikke bare forferdelig, fordi lærer Badet ble erstattet med lærer Holmboe. Og Holmboe, han var en helt annen kaliber. Holmboe, han var snill og oppmerksom, og han oppdaget at jeg hadde jo talent for matematikk. Så vi ble gode venner, og han dyrket frem matematikken i meg. Jeg husker godt han viste meg et helt spesielt problem som ingen tidligere hadde kunnet finne en løsning på, helt til jeg begynte å jobbe med det. Dette problemet det fulgte meg inn på universitetet, hvor jeg studerte matematikk og andre fag. Her ble jeg godt kjent med professor Hansten og hans kone. Å være en universitetsstudent, det er ikke alltid så lett. Så professor Hansten og fru Hansten, de tok godt vare på meg. Ja, fru Hansten, hun tok bedre vare på meg enn det man kan si min egen mor hadde gjort tidligere. Ikke bare hadde jeg det fint i Kristiania, men jeg var også i København i 3 måneder eller så. Her var jeg på flere fromme fester. På en av disse festene skulle vi danse vals. Og jeg kunne ikke danse vals, og hun jeg danset vals med kunne heller ikke danse vals. Ja, valsen var rett og slett så forferdelig at en stund senere var jeg og frøken Christine Kemp forlovet. For jeg forteller hva som skjedde videre, så antar jeg at jeg burde forklare det problemet som jeg snakket om litt tidligere. Alle ligninger, første, andre, tredje og fjerde grad, kan bli omskrevet slik at de står i en generell form sånn som dette. Og alle disse generelle ligningene har generelle løsninger. Sagt på en annen måte. De kan bli løst med én generell teknikk. Men hva med femtegradsligninger? Dette her synes jo å være et litt kjedelig og trivielt problem, men det hadde vært uløst siden antikken. Og så kommer jeg, en helt ukjent matematikkstudent fra lille Norge, og beviser at ligninger av femtegrad, de har ingen generell løsning. Og igjen, dette virker ikke som noe livsverk akkurat. Men det rørte noen krefter lenger ned i Europa. Og når vi snakker om Europa, jeg ville reise. Jeg sendte søknader om reisestipend hit og dit. Men det endte til slutt med at jeg måtte sende søknad til kongen. Ja. Vi var sikre på det at jeg har fått stipendet. Har du? Ja. Jeg har fått reisestipend. Kongen selv. Hvor er det du skal dø? Nei, jeg skal til Göttingen, så videre til Paris. Det er i hvert fall, det er planen i hvert fall. Hvor lenge kom du til? Etter at jeg hadde fått stipendet, dro jeg først til København, og deretter videre til Berlin. Jeg ville snakke med August Leopold Krelle, en stor ingeniør og matematiker. Han trodde først at det var en elev som ville avlegge eksamen, men det fikk vi fort avklart. Vi ble fort venner, og vi hadde mange samtaler hvor vi diskuterte matematikk og det vitenskapelige miljøet ute i Europa. Jeg snakket ikke veldig godt tysk, og han snakket selvfølgelig ikke godt norsk. Men han hadde jobbet med flere franske matematikere, og jeg hadde jo studert fransk. Og dermed så foregikk samtalene på fransk. På en måte. Herr Krelle var raskt ute med en idé som han hadde tenkt på lenge. Han ville gjerne publisere et vitenskapelig magasin, og jeg ble gitt den ærerike muligheten til å skrive noen artiklene for han. Je pense que nous avons un article prêt. Merci. Impossibilité. Toutes les questions de après 50 degrés. C'est fantastique.
Til slutt måtte jeg forlate Berlin og reise videre. Fra Berlin så fortsatte jeg gjennom Tyskland til Dresden, og så videre til Praha. Herfra enda lenger. Jeg var inne både Østerrike og Schweiz, men dette begynte å tære litt på samvittigheten ettersom stipendiet jeg hadde fått var beregnet på at jeg skulle dra til Göttingen og snakke med Gauss, før jeg dro videre til Paris. Så nok en gang dro jeg gjennom Schweiz, og enfin kom jeg til Paris. Her ble jeg godt tatt imot av en monsieur og madame Cotte, og nå kunne jeg endelig begynne å jobbe med alle de ideene som jeg hadde tenkt ut mens jeg reiste gjennom Europa. Og noen fantastisk vakre ideer hadde dukket opp i mitt hode. Så her i Paris begynte jeg å arbeide med mitt livs viktigste avhandling. En avhandling om transcendentale og elliptiske funksjoner. Men denne avhandlingen skulle vise seg å bli den største tragedien i mitt liv. Når jeg endelig var ferdig med avhandlingen min, så sendte jeg den til L'Académie de Sciences i Paris, slik at alle de store og fornemme matematikerne der kunne lese den og se på den. Og jeg ventet på svar. Og jeg ventet. Og jeg ventet. Og jeg ventet. Angivelig hadde Monsieur Cauchy fått avhandlingen, og avhandlingen min forsvant stadig dypere ned i papirbunker på skrivebordet hans. Og jeg ventet. Og jeg ventet, og jeg ventet. Jeg arbeidet litt med ditt og datt, Fermats siste sats og lemniskatkurver. Men jeg kunne ikke på langt nær tenke like klart. Jeg begynte å miste inspirasjonen, og jeg begynte å bli syk. Og jeg ventet, og jeg ventet, og jeg ventet. Og til slutt så bestemte jeg meg for å dra fra Paris. Jeg dro tilbake gjennom Tyskland, og dro videre tilbake til Norge. Jeg dro til slutt opp til Froland for å besøke Kristine. Hun var guvernante på jernverket der. Jeg var så glad for å se Kristine, for når jeg kom til Froland hadde jeg ingen penger, ingen jobb, og mitt livsverk det var borte for alltid, og i tillegg var jeg syk, men jeg tenkte ikke så mye på det, for jeg var så lykkelig over å se Kristine. Men en av kveldene så kollapset jeg på værelset mitt, og derfra gikk tiden raskt. Kristine! Kristine! Men det følger ikke noe logisk stringens i det hele tatt. Hva er det du prater om? Ingen av de her konvergensuttrykkene. Som noen av dem skriver, det er ingen av dem som følger noen. Hvem er det som skriver, Nils? Stiv, alle sammen da, både Cauchy og alle franskmennene. Alle. Nei, vet du hva, jeg helt inne med Gauss i denne saken her. Vi trenger flere bevis. Jeg forstår ikke hva du snakker om. Jo, en rekke, en uendelig rekke, en kobber. Hei, papir. Vær så snill. Det gjør jeg. Bort. Opp igjen, opp rekk. Og alt man trenger for å skrive. Skriver jeg.